Hei, hei! Da har det blitt 4. desember, dere. Og vi er klare for å lage tagg nummer 4. Jeg har funnet fram en sånn flott tagg som jeg har laget av mønsterpapir den gangen her. Og da har jeg brukt det mønsterpapiret her fra Hello Winter Scrap Boys. Det er papir nummer 1, og det ser sånn ut på baksiden. Jeg har brukt den biten her til taggen, og den biten her oppe til noe annet. I tillegg så bruker jeg papir nummer 7 i samme serie fra Hello Winter. Det er et klippeark. Så har jeg laget hull i taggen min. Det jeg har gjort er bare at jeg har lagt den taggen her, som jeg har laget fra før, over. Og klippet rundt. Og så tok jeg crocodile-tanga mi. Og klippet hull ved å legge taggene sånn, klippe hull og sette inn en malje på den her. Og det har jeg rett og slett gjort fordi at jeg har satt på hullforsterkere på de andre taggene jeg har lagd. Men her har jeg satt på en sånn malje i stedet. Bare for å forandre litt. Og så har jeg klippet ut noen juletrær, noen hjorter og masse blomster. Og på den siden her så er det jo veldig mye fint fra før, så her tenkte jeg ikke at jeg skulle gjøre så mye. Jeg skal pynte begge sider av denne taggen her, men tenkte ikke jeg skulle gjøre så mye på den siden her. Jeg skal ha på noen blomster, rett og slett, med puteteip. Og da har jeg valgt å ikke være så avansert av meg i det hele tatt. Og så skal jeg ha på de der. Og da tror jeg at det var, jeg husker ikke hvordan jeg bestemte meg for å plassere ned nå. Sånn kanskje. Sånn. Og det jeg gjør da, det er at jeg begynner med å lime de tingene som skal ligge flatt ned på arket. Klipping, det har jeg ikke tatt med i dag. Enkelt og greit, fordi det er ikke noe å bruke tid på å vise dere at jeg klipper. For dere som har sett på hva jeg lager ellers, så har dere sett at jeg har klippet mange ganger. Tar jeg meg en bit puteteip av den store røde rullen min. Og så setter jeg den på boksen. Og klipper av den biten jeg trenger. Og da blir det litt sånn, ja, den hever seg litt over resten. Jeg pleier å bare plukke av den røde bakteipen med fingrene mine. Det er ikke alle som får til det, og da er et sånt stikkeverktøy ganske ordentlig å bruke. Men jeg synes nesten at det er lettere med neglene selv da. Jeg har sånne kjempetynne negler som ikke er brukende til noe annet enn å plukke av bakpapir på teip med. Og så tar jeg en bit, prøver å klippe færrest mulig biter egentlig, men passer på at jeg ikke dekker hele baksiden, for da blir det lettere for meg å stikke ting ned imellom. Så setter jeg den der. Så tar jeg bare en liten bit bak på, der er rett og slett klippet to sånne blomster, og så har jeg tatt bare en del av den siste biten, for å få enda mer tredimensjonal effekt. Så skal jeg putte på noe bak på den blomsten der. Den veien med han. Så
setter jeg faktisk på den først, fordi at jeg vil kunne stikke de tingene her bak. Og dem skal jeg lime på. Sånn. Så da gjør jeg det. Bruker jeg bare litt grann lim. Så passer jeg på at hullet på taggen er åpent, men resten putter jeg bare rundt og over det hullet. Nå begynner det å bli lite lim igjen i flasken min. Det er godt jeg har flere, da. Sånn. Så skal jeg ha på litt snø etter hvert på det her, men først så vil jeg lime på baksiden, for jeg tenkte at jeg skulle ha noe her også. Og det er kult når man lager tagg, så kan man faktisk lage begge sidene. Og da har jeg litt lyst til å bygge opp i hvert fall bånd på disse trærne her. Så da gjør jeg det. Henter jeg meg litt mer teip. Jeg pleier å klippe en bit igjen når jeg først gjør det, og så deler jeg den opp i flere små biter etterpå. Og den her er jo såpass stor at den klarer jeg meg med færre biter. Men dere legger sikkert merke til nå at jeg legger ikke noe i toppen på juletreet, for det tenkte jeg at jeg skulle prøve å legge inntil taggen og se om det blir bra. Det tror jeg nemlig det gjør. Tar av bakpapiret og tar litt grann lim på tuppen av juletreet. Så ser det her brått ut som en tredimensjonal skog med en gang. Jeg kunne gjort det kjempefancy med å putte disse hjortene bak trærne og sånn, men det har jeg ikke tenkt til. Vi får la være alt for fancy, vel? Tenkte jeg. Du får holde med litt. Sånn. Jeg tror faktisk jeg må sette den der litt høyere opp, så jeg får lime den på tuppen av den der. Og så kommer hjorten. Hjortene vil jeg at skal stå sånn, cirka sånn. Ja. Og da skal jeg ha lim på kroppen, men jeg skal ha to puteteiper på hodet. Jeg må bygge opp to lag på grunn av den. Nå må jeg dobbeltsjekke meg selv, for jeg... Nei, jeg skal bare ha én. Ja. Også litt lim på hovene, for å få dem til å ligge nedåt. Og det samme på horna. Det er liksom en litt sånn juksemetode, egentlig, å legge den nedåt sånn. Men jeg synes det kan være greit, så ikke det blir for mye 3D-effekt også. Sånn. Og her så ligger jo stort sett hele kroppen hennes, ligger på hans. Det er bare rumpa, og den må jeg bygge opp to ganger. Og det må jeg gjøre fordi at det ligger juletrær i to lag. Så da legger jeg teip på, tar av første lag, og legger teip på en gang til,
Jeg tar av neste lag. Og så tar jeg på lim. På føtter og hodet. Og hvis de bena blir veldig tynne og vanskelig å håndtere, så bruker dere bare et sånt plukkeverktøy. Så går det veldig fint. Da har vi pyntet den siden der også. Veldig fin! Men på den siden her så ønsker jeg, tror jeg, å ha på god jul i tillegg. Tror jeg. Ønsker i hvert fall å ha på luke 4. Det vet jeg. Og den vil jeg stikke opp under sånn. Nå ser dere jeg brukte holografiske arket igjen. Og det er fordi at jeg har tatt hull på det holografiske arket, så da ønsker jeg jo å bruke det. Jeg legger god jul her nede i stedet, ser jeg med en gang. Så jeg tenkte at jeg skulle bruke mer av det holografiske arket, og kanskje mer av det blå glitterarket også, fordi at dem har vi allerede brukt litt av. Og da kan jeg ta igjen og bruke mer av det på de andre tingene, sånn at jeg ikke får så mye rester. Det er sånne ting det går an å tenke litt på. Som ikke hadde lyst på snø, sånn. Da ble det kjempekult med masse snø på den taggen her. Og så snu igjen. Og da prøver jeg å passe på hvor jeg holder den, litt grann. Begynner å bli lite plass å holde på når man bruker... Da har vi en side med snø her. Nå holder jeg jo midt på taggen, men pytt pytt. Og en side med snø her. Og det var faktisk luke 4 da, dere. Jeg skal ha på 4-tallet også. Det må vi ikke glemme. Det hadde jeg bestemt meg for hvor skulle være han oppi her, da, vet du. Det var jaggebra jeg kom på det selv. Det ville vært flaut å ha glemt å ta på 4-tallet. Det skulle jeg stikke opp under der. Sånn! Da, dere! Da er taggen ferdig. Og dagens tilbud... Det er 20% på alt i kategorien jul. Ha det bra!